Holdningstøy fra Anodyne.no er inspirert av kinesioteip, en behandlingsform som ofte blir brukt av fysioterapeuter for å støtte muskelfunksjonen og avlaste mot trykk og spenninger. Tøyet aktiverer ryggmuskulaturen, skuldrene og skulderbladene, og kan gi deg en mer optimal kroppsholdning. Opplever du ømhet eller spenninger i nakke, rygg eller skuldre i hverdagen, kan holdningstøy bidra til en mer hensiktsmessig kroppsholdning og gi avlastning og støtte. Du kan trygt prøve et av våre produkter. Vi har 14 dagers full returrett og gratis frakt. Anodyne.no, funksjonelt holdningstøy.